Strømmen kan bli dyrere i Sør-Norge når Tyskland legger ned de siste kjernekraftverkene, og det skjer om få dager. Disse kraftverkene har laget like mye strøm som en firedel av hele Norges produksjon. Snart slukkes flammen. Om 5 dager er det slutt på all kjernekraftvirksomhet i Tyskland. Den norske kabelen Nordlink med importert kraft fra Norge blir enda viktigere for tyskerne fremover. Det vil påvirke forbrukere i Sør-Norge. Det at vi legger ned kjernekraft nå, betyr jo egentlig at det blir litt færre av disse gratistimene når det er mye vind og sol i Tyskland, som de er avhengig av å sende til Norge. Det kan jo gjøre at gjennomsnittsprisen blir litt høyere. Tyskernes plan var å sikre energiforsyningen med gass fra Russland gjennom rørledningen Nord Stream 2. I ettertid har det blitt kalt en geopolitisk blunder, men nå har Tyskland tatt grep. Man har nesten klart å gjøre seg uavhengig av Russland på et år, bygd LNG, flytende gassterminal og mye forskjellig. Det er behov for mer energi. Også kjernekraft er beskjeden fra det internasjonale energibyrået. We need all energy sources to help us for the next winter, in my view, including nuclear. At tyskerne reverserer nedleggelsen av kjernekraftverkene er usannsynlig. For det å gjenåpne et stengt atomkraftverk er uhyre komplisert. Både gass- og kullkraftverk er slik at de kan startes opp igjen forholdsvis enkelt, selv om de har vært nedstengt. Sånn er det ikke med kjernekraftverk.